Den lutherske kirke, som jeg sa, de har en altså Martin Luther, han snekret jo opp noen sånne teser i Wittenberg, Wittenberg 31. oktober 1517, der han skjønte det der med, altså husk at alle var katolske før det, eller sånn, tilhørte den katolske kirke, og de hadde noe som heter avlatt, og sånn at du kunne betale det ut av synd. Så Luther, han var sånn veldig oppriktig på det, og gikk med sand i sandalene og pisket seg selv, sånn for at liksom skulle få tilgivelse for alt det gale. Og han drakk jo en del, han var jo stadig på en snurr, og han skjønte det var feil, og gjorde en del sånne rare ting. Han hadde et veldig sånn hardt, språket hans var veldig sånn vulgært. Han sa også blant annet at 10 drita fulle bønder sier mer fornuft enn en edru pave, sa han, ikke sant? Det er ikke rart han ble bannet. Han var veldig sånn, han snakket rett ut, men han hadde et hjerte som var godt. Men så var han mye, og så skjønte han plutselig det med romerbrevet. Han leste romerbrevet, og så skjønte han, jeg er frelst på grunn av tro, og tro alene. Så det var liksom utgangspunktet der for lutheranerne. Og så skrev han noe som heter Luthers katekisme, en slags forklaring på Bibelen, og det har blitt deres andre Bibel. Du merker det ikke så mye nå, for nå er ikke den katekismen blitt lest, altså det er bare teologene som leser den. Men gikk du 100 år tilbake i Norge, så måtte du kunne den boka på skolen, altså der lærte den. Ikke det riktig? Det er vel 100 år siden. Det var en del av konfirmasjonsundervisningen. Ja. Men det var Luthers lille katekisme. Og det som skjedde da var at da hadde de noen praksiser som var lik den katolske, og blant annet så har lutherne, de har den største forskjellen på oss og de da, det er barnedåpen nå. Og i tradisjonell Luthers forstand så er du ikke frelst, kommer til himmelen før du må tro og være det. Og da døper de barn, for det er sånn at hvis du er syk, det var for sånn tidligere, som barn, altså hvis barnet er syk, så tilkalte de presten før doktoren, for dette barnet måtte bli døpt, så ikke det gikk til helvete. Vi pinsevenner tror at alle barn hører Gud til. Uansett hvor i verden og hva du tror på i utgangspunktet, så er barna på en måte hører Gud til. For Jesus sier, la de små barn komme til meg, hindre dem ikke, for slike hører Guds rike til. Det var Jesu egne ordrett. Og det tar vi på bokstavelig, at da tror vi barn er. Når du blir voksen, så må du ta standpunkt på et eller annet standpunkt, og da du tar det valget. Og da tror vi at det valget utløser en dåp. Det er vår tro, og der er lutheranerne uenige. De mener at du skal døpe som barn, og så skal du få trosopplæring, og så skal du på en måte bekrefte det som konfirmasjon. Konfest, altså det betyr å bekjenne. Så tanken er god. Det spørsmålet klarer ikke jeg svar på, for dette det vet jeg ikke. Hvor tidlig døper dere? Hvor gammel er han? Ja, de yngste har døpt 9 år. Okay. Og så normalt så er de 15, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Der er liksom de fleste døper seg. Så det er liksom, vi lar det gå naturlig i gang. Vi har ikke noe sånn, da den alderen så er det sånn og sånn. Og hvis du skal ta loven, så er det jo sånn, når du er 15 år, så har du lov til å bestemme din egen, altså har ikke de voksne lov til å tvinge deg til å tro det ene eller andre. Da kan du velge om du vil bli ateist, eller agnostiker, kristen, eller muslim, eller det måtte være. Men jeg vet ikke helt noe det, men jeg tror det er forskjellig. Det tror jeg personlig er individuelt, men jeg skal ikke lage noen teologi av det. Men det er sånn, og det er liksom det som er litt jevnt i pinsebevegelsen, at vi har liksom, at du kommer til denne overbevisningen, ja, jeg tror at det er Jesus, og så tar du standpunkt på et eller annet sted i livet. Og for noen av det er høy alder også. Det er mange som opplever det her i 50-årene, 40-årene, ofte gjennom en livskrise og sånn. Så det, men jeg har døpt folk, altså en 9-åring kom til meg, jeg hadde mas siden hun var 7 om å bli døpt, så sa jeg, og da spør alltid foreldrene om det er greit. Det er viktig. Og så, men det er rart, da må jeg spørre liksom, men når de er spedbarn, så liksom, da tar det for gitt at da blir du døpt. Men da er det jo foreldrene som bærer de fram. Men det er noe med at når vi er under 15 år, så må vi akseptere den norske loven, at da må også ha foreldrene samtykke på det. Er du over 15 år, så kan du bestemme selv. Men til og med da så vil jeg ha en dialog med foreldre, at det er greit, at det barnet deres blir døpt.